feedback. Velkommen til DNB TV her på standen vår under ONS. Det skjer utrolig mye i oppstart- og vekstmiljøet for tiden her i regionen. Og for å diskutere det litt i dag, så har jeg med meg tre representanter, ulike representanter fra det miljøet. En tidligfase investor, en gründer av et coworking space og en gründer av et makerspace. Hvis vi starter med deg, Sjur Rusken, creator makerspace. Hva er et makerspace? Makerspace er egentlig rask prototypeverksted, og hvis du drar det i stor kontekst, så er det nok et symptom på den fjerde industrielle revolusjonen. Det som skjer i industrien nå, det er at alle de maskiner og utstyr blir allemannseie, og barrieren for å gå inn på høyt avansert og lage avanserte mekaniske deler blir enklere og enklere. Så vi er et fellesverksted der som kan ta kan lage alt innenfor treverksted, metallverksted, mye på elektronikk, 3D-printing og lage noen biolab, for vi ser det skjer mye på biotech også. Og dere etablerte dere noe nylig for cirka et år siden, sa vi ikke det? Ja, litt under et år siden, og vi har rundt 300 personer i vår krets, og som er alltid fra kunstnere til hardcore programmerere og på elektronikk til folk som liker seg på treverkstedet. Så veldig variert kompetanse, og det er jo det som er helt genialt. Og hvorfor nå? Hvorfor nå? Litt tilbake, jeg vil si makerspace er symptomet på den fjerde industrielle revolusjonen. Det blir enklere å lage ting, produksjonen blir distribuert. Med at hvis jeg skal skrive ut noe nå her i området, så går jeg på 3dhubs.com/stavanger, så har jeg plutselig 10 maskiner tilgjengelig som jeg kan starte å produsere med i morgen. Det kunne du ikke gjøre for knapt et år siden. Magnus Meisal, gründer og eier av Innovation Doc, Coworking Space. Si litt om Innovation Doc, og hva er et Coworking Space? Et Coworking Space er den nye, moderne måten å jobbe sammen på. Tidligere så satt selskapene litt rundt hver for seg, og i små oppstartsmiljø så trenger du å ha andre rundt deg som du kan sperre med. Og dette behovet har egentlig da coworking-spacene begynt å ivareta med å samle selskap, entreprenører, gründere i tidlig fase vekst under samme tak, så de kan dele erfaring og kompetanse og ikke minst nettverket som de sitter på. Summen av dette gjør at du skaper en mye raskere vekst for selskapene, og de får også en mye bredere flate å nå ut på, sånn at sannsynligheten for å lykkes kan økes. Dere holdt på i cirka 2 år, stemmer ikke det? Vi har holdt på i 2 år, og Innovation Doc ble jo utløst av akkurat dette behovet. Jeg hadde startet en del selskap selv, og satt litt sånn alene i et lite kontor sammen med min partner, og savnet egentlig det å ha noen å dele de gode og de dårlige dagene med. Og det utløste da at vi kjøpte bygget nede i vannkanten og startet Innovation Doc, og samlet mange andre som var i samme båten som oss da. Ja. Hvordan ser du utviklingen nå i løpet av de siste 2 årene, hvor den type grunder dere har møtt, og på en måte hva kjennetegner de? Det som kjennetegner de mange av de som har nå, er jo at du har kanskje en todeling. Mange er på jakt etter billigere kontorplasser, billigere plasser å være, for å dele på fasiliteter, rett og slett fordi det er en tøffe bransje å være i, og noen sliter litt med inntjeningen og må liksom finne nye plasser å være. Men hovedvekten, det er folk som rett og slett har sittet til sin næring, den er på vei ned, og de vil helst hoppe av båten før den synker, starte opp noe nytt, starte noe selv, for sin egen arbeidsplass er tryggere i dag enn å være ansatt i en bedrift, har mange innsett. Erik Olgaard, konsernsjef i Olgaard Holding, men også tidligfaseinvestor. Si litt om hva er det du investerer i, og hva er det du ser etter? Hva jeg investerer i? Jeg investerer i ting som jeg tror vil være en god investering, selvsagt. Men også i selskap som har typisk en teknologi som jeg har tro på blir bra og viktig, altså har et potensial i fremtid. Så tidlig fast teknologiselskap som Future Home her i Stavanger, som har en revolusjonerende smarthusløsning som kommer til å bli veldig bra. Og hvorfor begynte du å investere nå?
Jeg flyttet hjem til Stavanger for 2 år siden etter mange år ellers i verden, og overtok i familieselskapet som 3. generasjon, og den, som ny generasjon så må man jo gjøre noe litt nytt, og da blir det jo inn på det som man synes er spennende, og som man tror blir viktig fremover. Så det var jo bare jeg var den heldige situasjonen at jeg kunne gjøre det, så det var, kunne og hadde lyst og trodde det var lurt. Og så er det jo veldig mange spennende som skjer i Stavanger, det er mange selskap på ulike områder. Så det er jo kjekt å være en del av det og forhåpentligvis hjelpe noen av ditt lykkes. Jeg må jo bare si at jeg synes det er veldig flott å se at vi har på en måte investorer på en måte som beveger seg mye i denne regionen, for du representerer jo på en måte det at den tidligere gjerne har tradisjonelt investert i olje, gass og eiendom, og at den nå beveger seg over på andre bransjer. Det er jo veldig spennende for regionen. Spesielt på utviklingen innenfor oppstart og vekstselskap de siste årene. Har du lyst til å si litt om hvordan har den endringen vært hvis man ser et par år bakover tid? Dere representerer jo på en måte aktører som er forholdsvis nye inn i dette bildet, som dere har drevet med ulike ting selv, men akkurat i denne regionen, de posisjonene dere er i dag, hva trender er dere sett i løpet av de par siste årene? Vet ikke hvem som vil starte her? Hvis jeg starter veldig kjapt, skulle det være oppstartsselskap i 1994, så kunne du lage nettbutikker en del annet, du trengte kun en laptop. 2004 var det sosiale medier, Facebook ble startet, 2009 Snapchat. Nå 2013-2014 gikk startskuddet for Internet of Things, alt som er, og det innebærer en fysisk del. Så hvis Norge skal være med på den bølgen med Internet of Things, og det som kommer de neste 10-15 årene, så er vi nødt til å ha en plass og prototype det, og det er Makerspace. Ja, jeg tror Sjuri er inne på noe veldig viktig. Vi har utrolig mange flinke ingeniører i denne byen, og vi er flinke på å lage ting. Og i denne regionen så har vi lagt ting i veldig mange år. Lenge før olje år så var vi flinke med hendene, og vi skapte egentlig vårt leveprøve basert på at vi så en utfordring, og vi løste det med det vi hadde tilgjengelig rundt oss. Og den skaper ånd, og den er fremdeles en del av vår ryggmerg, og den må vi lære oss å dra litt frem igjen nå når vi må på ny begynne å innovere inn i nye bransjer, og ha et konstant fokus på hva er det vi skal ta tag i videre, og da bør det være ting som du kan se og ta på i tillegg til dette digitale, for vi kan ikke bare leve på apper og digitale løsninger, for det skaper ikke nødvendigvis så veldig mye arbeidsplasser. Vi må også kunne produsere ting. Tror du, gitt at vi på en måte er i denne regionen hvor, på en måte, hvor teknologifokuset har vært veldig høyt over ganske lang tid, tror du at gründerne er her i, eller oppstartsselskapene her i denne regionen er annerledes enn andre steder i Norge, og eventuelt på hvilken måte? Jeg tror nok vi er litt sånn, vi har jo litt den der bondekulturen i oss egentlig, og brette opp armene og ta i et tak. Det er nok en av de ting som kjennetegner mange av gründerne her, at du starter noe fordi du har kompetanse på deg selv, altså her ser jeg en mulighet til å bruke mine ferdigheter, og så får du med deg andre som er flinke, og så setter du i gang og bygger og jeg vil jo si det, vi er løsningsorienterte, det er veldig positivt, vi tar tag i og bare får det gjort og drar sammen et par, og vi har en god delingskultur her i regionen, det ser vi spesielt på Makerspace, men der vi er for dårlige, det er at vi må tenke mye, mye mer internasjonalt enn nå, tenke marked, hvem skal egentlig sluttbruke den, for vi er enda liksom en like teknologi for teknologien sin skyld. Da må vi kanskje inn litt mer på både på en måte hva er utfordringene til noen av de oppstart- og vekstselskapene her i regionen. Du sier at det for få kanskje tenker internasjonalt. Men, er det noen gjennomgående? Jeg vet ikke om jeg er helt enig i det egentlig, for at vi har jo på en måte med hele oljenæringen som står veldig sterkt i den regionen, så har vi jo jobbet veldig mye internasjonalt, og det er jo mye der at vi har tjent våre penger, men så er det jo en sannhet med modifikasjoner for alle internasjonale selskapene. Det ligger jo på Forus og på Tananger, så det er ikke så langt å reise likevel for å komme til å være i et internasjonalt miljø. Sånn at, men det viktige poeng det der Sjur drar inn, at vi må rett og slett dra frem den skaperånden og det som de gjør med Makerspace, det tror jeg er en trend som vi vil se enda mer av. At flere bedrifter åpner dørene sine for å la gründere ta i bruk maskineriet sitt, for å skape ting som også selskapene kan være med å bygge videre på, kanskje innenfor deres egen teknologi. Det er jo gode initiativ på gang for å få en del av kompetansen og teknologien i olje over i andre bransjer. Altså om det er pumps and pipes eller oil to city, altså det er mye som skjer. Og det er mye mer vil jo skje med Stavanger nå, som er smart på Horizon 2020-prosjektet og alt, altså i dette spacet, så
mye kommer til å skje fremme, og mye til å ligge til rette for det, og det at oljeprisen nå litt lågere, og at det også mer kompetente folk tilgjengelige til å realisere en del gamle ideer som har laget skuffet i stund. Mm. Mm. Hvor vi hen om et, vi bare ser et par år frem i tid, hvor vi hen da i denne regionen? Og da tenker jeg ikke, og tenker jeg igjen primært på oppstart og vekst arenaen. Vi har begynt å fylle opp de tomrommene som etter Innovasjon Norge, fase 1 og fase 2. Etter der så har vi en veldig bra seedkapitaltilgang. Man rask måte at du vet når du som gründer kommer inn, så har du raske stepping stone for å få det produktet ditt eller den tjenesten din ut til markedet. Vi har bedrifter her i området, så ser de at det er veldig nyttig og lønnsomt å ta og samarbeide med oppstartsselskap. Når de ser de tilfører de så mye, såpass mye nytt, samtidig som oppstartsselskap kan gjenbruke den ryggraden som eksisterende selskap har. Hvis vi får til den verdikjeden her i regionen, så kan vi være konkurransdyktige i mange tider fremover. En annen ting som viktig i den settingen med nå, jo at hvis vi ser litt på historien, så har vi jo kapitalen har jo gått i to retninger. Det jo eiendom og olje og gass i den regionen, for det jo der det har vært best avkastning. Og hvis ikke vi gjør noe med skatteinsentivene, med investering i tidligfase vekstbedrifter og gründerselskap, så vil det fortsette å være på den måten. De vil, kapitalen vil alltid søke der det mest avkastning, sannsynligvis, forhåpentligvis. Og det som vi jobber med nå jo at for så vidt så håper vi at politikerne snart setter i gang og gir skattefritak for investering i oppstartbedrifter. Og senest i går så snakket vi med en stortingspolitiker, som sier at nå det relativt bra flertall hos de fleste partiene for å nettopp innføre skattefritak for investering i gründerselskap. Så får vi se hvor fort det går, men forhåpentligvis i en korte tid. Det tror jeg vil stimulere enda mer til å få flere sånne som Erik Olgaard, som da går inn i disse tidligfaste selskapene og pusher de i gang. For det jo en enorm oppsida hvis vi tør å se det potensialet og tør å være med på det løpet. Mm. Det jo initiativ i gang for å få flere interessert i oppstartsvirksomheter som Angel Challenge som kjøres nå i Stavanger, så er det investorer som typisk har fokusert på eiendom som nå plutselig er med og ser på oppstartsselskapet som gjerne kan vurdere og allokere litt kapital i det området. Mm. Men det jo et langt steg ifra det steg på det, til å gjøre det, sant? Ja. Men hvis jeg kan ha en ting som utenom penger, du en eksisterende bedrift, så ta steg ut av dine fire kontorvegger. Og gå på Innovation Doc, gå på Mest Norda, gå på en makerspace, bare få følelsen av det miljøet og hva det innebærer. Se på makerspacen jeg holder på med 3D-skriving og alt annet. Hvordan kan du dra det inn i din egen bedrift? Og så åpne opp for de grunnene som kommer og dunker på døra med nye ideer. Vær tålmodige med dem og hjelp dem videre. Lønner seg ikke første året, kanskje andre året, men det gjør det på sikt. Jeg må også følge opp på det poenget ditt, Erik, i forhold til dette med Angel Challenge, og det på en måte å lage arenaer på en måte der investeringsklare selskap møter kapitalen. Der det jo på en måte med som DNB har gått aktivt inn, på en måte med som samarbeidspartner i Angel Challenge. Og som du sier, kjører program nå her i Stavanger og gjør det i flere deler av landet. Hvis jeg bare et siste spørsmål da, før vi runder av. Hva rolle ser dere at banken har i dette bildet, måtte vi være med å stimulere til ytterligere vekst innenfor oppstart og vekst i vekstbedrifter? De har jo en stor mulighet her til å komme med engasjere seg tidlig, skal de tidlig bygge relasjoner til nye selskap som noen av de kommer til å bli store. Og hvis den tar en posisjon som banken en naturlig går til, så har han fort noen større klienter litt frem i tid. Og en vil vel, vi hadde en diskusjon i går på dette om nevner det selv, men om å bedre forstå risikoen som ligger i oppstartsselskapene. Og hvis en forstår det bedre, så blir det lettere for banker som tradisjonelt nok ikke investerer i selskap, som ikke har så mye faste eiendel å ta sikkerhet i, og begynner å vurdere det hvis det en god kontrakt eller godt partnerskap, eller noe som indikerer at de kommer til å lykkes med dette. Mm. Altså, en av grunnene til at mange investerer i eiendom jo fordi at eiendom noe de forstår risikobilder rundt. Investering i tidligfase selskap jo veldig uttrykt, det veldig skummelt, det veldig fremmed for veldig mange. En av de tingene jeg har spilt inn til banken jo at vi burde hatt en form for ratingssystem av tidligfase selskap, så det var mulig å så, kan du si, gå inn og så skikke på disse bedriftene fra bankens side, gjøre en vurdering av grunnene som står bak, bakgrunn har de, hva utdanning har de, hva erfaringer har de fra før, hva selskap har de vært i, hva jobberfaring og så videre. Gi de en rating, tilsvarende som du har på et større selskap.
slags kreditvurdering om du vil. Så kan de bruke dette og skrive fra DNB eller hvem det skal være, og gå til investorer, eller kanskje da, mye viktigere, de første kundene, som de som allerede for å tørre å gjøre noe med disse bedriftene. Viser de, du, vi har fått denne ratingen med, så det å jobbe med oss faktisk relativt trygt, til tross at vi kanskje bare har holdt på I et år, og ikke har et årsregnskap en gang som ligger tilgjengeligt. Der tror jeg vi har mye å gjøre for å hjelpe de I gang. Der kan banken gjøre en viktig jobb, tror jeg. Så lenge vi bare sikrer at det enkelt. For jeg I mange oppstartsvirksomheter bruker mye tid på å søke forskjellige plasser, som søker støtte her, søker støtte der, når egentlig det de flinke på burde bruke tid på I hovedsak jo å ja, lage et godt produkt som noen kunder vil ha for det ut til dem. Jeg tror banken, det de kan bli flinke på stordriftsfordelen på bare å gjøre alle de prosessene du trenger fra du har startet DAS, og der DNB vært flinke og flyttet tre AS over til dem. Men bare fra signering av papir til å få det til å kjøre, til tips hvor går du videre, og fasilitere, altså ved denne ledsageren, fra du har signert alt din papiren og samordnet registrerings, og ved den videre. Og så ha forståelse nok for å møte dem med nye, har du tenkt på det, har du tenkt på det, og ved den proaktive på de skilleveiene den bedriften står på. Klarer den banken å gjøre det veldig bra, så har du den kunden for evig. Da tror jeg vi må avslutte her dessverre, men tusen, tusen takk for at dere kom, og takk for at dere også gir oss gode tips til hvordan vi kan bli bedre I å støtte på en måte, oppsatt vekstselskap. For oss det veldig viktig å på en måte, forstå hva utfordringen har I de ulike fasene gjennom. Og det tror jeg noen av de tingene dere peker på nå absolutt ting som på en måte, vi tar inn over oss. Så tusen takk for å dele. Og, Selv takk. Takk for at dere kom. Takk for at dere kom. Da takk for dere så på DNB TV. Ha en fortsatt fin dag.